Velkommen til kameratpraten. Vi fortsetter vi etter stortingsvalget og inviterer folk til en kameratslig prat. Og ja, i dag så har vi fått nyvalgt, nei nyansatt, ungdomssekretær i LO Vestfold og Telemark, Erlend, på besøk. Ja. Hvem er Erlend? Erlend er en trøndergutt på 25 år som har flyttet nylig til Vestfold og Telemark. Jobbet opprinnelig som vekter i Trondheim, var regionstillitsvalgt for Avarn Security oppi der, og var ungdomstillitsvalgt i Norsk Arbeidsmannsforbund avdeling 8 og i LO i Trondheim, før jeg bestemte meg for å vende snuten min sørover. Hit. Vi har jo kalt denne samtalen her for kameratpraten, og hva tenker du på når du hører ordet kamerat? Kamerater, det er folk som står sammen i kamper, både i oppturer og nedturer, og slåss sammen for å oppnå et felles mål, da. Det jeg tenker når jeg hører ordet kamerat. Hvorfor meldte du deg inn i en fagforening? Det var når jeg begynte å jobbe som vekter i 2017, og så begynte jeg å søke litt opp hva en vekter tjente. Og da fant jeg ut at det var Norsk Arbeidsmannsforbund som hadde forhandlet fram tariffavtalen på arbeidsplassen. Og da tenkte jeg at det var naturlig å fagorganisere seg, da, og melde seg inn i fagforeningen for å være en del av det fellesskapet som sørget for at de fikk bedre rettigheter og bedre lønn. Så det føltes naturlig å gjøre på det tidspunktet når jeg ble vekter. Var det viktig at det var et LO-forbund? Ikke på det tidspunktet. Der tror jeg det var ganske tilfeldig at det ble et LO-forbund. Men etter hvert så har det blitt mer og mer riktig for meg å stå i et LO-forbund. Både fordi vi har et stort fellesskap i LO, men også fordi at det er en hovedsammenslutning som aktivt tar politisk stilling og skjønner at hva som skjer på Stortinget har en betydning for arbeidsfolk. Ikke bare Stortinget, men også fylkesting og kommunestyret. Så det har vært viktig for meg og riktig å være en del av et fellesskap som også jobber aktivt faglig og politisk. Da. Hva tenker du om et godt organisert arbeidsliv? Jeg tenker at det er viktig for flere områder. Det er viktig for å sørge for all-right arbeidsvilkår for arbeidsfolk. Og sørge for at folk får det de har krav på, og videreutvikle de rettighetene vi har slåss for i noe godt over, ja, vil si 150 år i hvert fall. Samtidig så er det viktig også å skape arena hvor arbeidsfolk kan påvirke samfunnet og komme med sine meninger inn til fagforening, til forbund og så til LO. Så det er både for å sikre rettigheter til arbeidsfolk, men også for å sikre et ordentlig demokrati hvor arbeidsfolk kan påvirke politisk. Da. Hvordan skal vi få det til for et bedre organisert arbeidsliv? Der tror jeg vi må steppe opp gamet når det kommer til å fagorganisere folk. Vi ser at organisasjonsgraden i Norge er ikke helt der den skal være. Og spesielt mange servicebransjer, da. Jeg kommer selv fra servicebransjen, der organisasjonsgraden ikke er helt der den skal være. Så jeg tror vi må steppe opp der for å sørge for at de arbeidstakerne også blir organisert, og få ut informasjon om hvor viktig det er å være fagorganisert. Det tenker jeg spesielt på ungdom. Skal vi få til et bedre organisert arbeidsliv, så trengs det satsning på å få rekruttert inn ungdom. For det er ikke alle ungdom som vet hva en fagforening er og hvor viktig fagbevegelsen er. Når jeg gikk videregående og først kom ut i arbeidslivet, så hadde jeg egentlig ikke så mye kunnskap om hva fagbevegelsen var for noe. Det var først når jeg begynte å jobbe som vekter, i en alder av, hvor gammel var jeg på det tidspunktet, da var det 21, at jeg begynte å, da jeg skjønte at jo, vi må være medlem i fagforeninger, fordi at det er dem som sørger for at du får det du skal ha, og at du får et bedre arbeidsliv. Ja, for dette her med organisering blir vel litt av jobben din. Hvordan skal vi klare å rekruttere flere, og da kanskje spesielt unge? Vi må jo ut, og sommerpatruljen er jo en fin anledning å gjøre det. Da er vi jo ute og snakker med veldig mange ungdommer, og gir dem informasjon om hvor viktig det er å være fagorganisert, så det hjelper på. Vi må også skolere ungdomstillitsvalgte. Det blir jo en del av jobben min det også nå, å få til et ordentlig arbeid på det. Og så må fagbevegelsen bruke ressurser på det, og sørge for at vi har arena hvor ungdom kan møtes i fagbevegelsen og bistå med rekruttering. Da. Du var inne på det, at dette bør jo snakkes mer om i skole. Er det sånn at fagbevegelsen bør mer inn i skole og
träffa ungdom allerede på skolebenken? Det är nog en del av det også, ja. Og vi har ju en del skolebesök I regionen här. Och det tror jag egentligen det borde kanske varit ett fast punkt på agendan på skolan att få besöker från fagbevegelsen så att man kan informera om rättigheterna. Jag tänker tillbaka på det pensumet vi hade på historia då på skolan så var ju inte fagbevegelsen en stor del av det. Det blev ju inte nämnt I historiefaget. Allikevel så ser vi att fagbevegelsen är en av huvudgrunderna till att vi har det goda samhället vi har idag att arbetare organiserade sig och krävde att samhället skulle vara organiserat på en annan måte än det var då på 1800-talet. Så det är definitivt en del av historien om hur samhället blev som det som borde undervisas mer på skolorna. Och hvis vi I fagbevegelsen får släppa in på skolan och snacka till de unga om det så tror jag det är den bästa lösningen. Mm. Du har jo vært mye inne på det allerede, men kan du si litt om hva som en ungdomssekretærs oppgave? Kort og godt så det jo å koordinere ungdomsarbeidet I regionen da, for LO. Det går jo alltid fra å organisere ungdomsutvalget. Vi skal også få på plass et studentutvalg etter hvert. Dra på skolebesøk et av tingene. Så skal vi også organisere sommerpatruljen, lærlingepatruljen, julepatruljen. Det her tar opp mye tid og mye arbeid. LO glad I patruljer. Ja, LO veldig glad I patruljer. Ja, LO veldig glad I patruljer. Og så det jo også det å jobbe opp imot ungdomspolitikerne i regionen, de partiene vi samarbeider med, og sørge for at fagbevegelsens politikk også blir deres politikk. Da, og informere om hva det viktig for fagbevegelsen, hva viktig for våre medlemmer, at dere som politikere løfter opp. Da. Mm. Hva gleder du deg til å ta fatt på som ungdomssekretær? Det en av de tingene jeg gleder meg til jo å kunne forklare det, skape et bedre nettverk mellom unge tillitsvalgte på arbeidsplassene og ungdomstillitsvalgte I forbundene. Jeg har jo selv suttet I den posisjonen, og det å være ung tillitsvalgt, det kan være ganske tøft. Det hviler mye ansvar på dine skuldre, og folk har forventninger til det. Og som I min situasjon så var det noen som måtte ta fakkelen videre og ta ansvaret for å organisere på arbeidsplassen. Og det var det som tok det ansvaret og fikk det til ganske bra, men det var tungt I tider. Vi hadde jo også en streik når jeg var tillitsvalgt, som også var ganske tung. Så det jeg kunne ønske at vi kunne få til et ordentlig nettverk mellom unge tillitsvalgte I regionen på tvers av bransjer. Også for å hjelpe til med rekruttering av unge. Til fagbevegelsen. Så det høres veldig stort ut, men jeg håper at vi kan få til noe sånt, at vi får til et ordentlig nettverk av unge tillitsvalgte I regionen. Det noe jeg kunne sett for meg, for det veldig kult å få til, da. Basert på mine egne erfaringer. Mm. Ikke sant? Og stillingsinstruksen til en ungdomssekretær jo ganske vid. Det ganske vid. Hvordan vil du legge ditt personlige preg på jobben? Det vel å ha den erfaringen jeg har fra gulvet, som tillitsvalgt og med de perspektivene, og rett og slett ha et fokus på å skolere folk til å bli enda bedre organisatorisk og enda bedre tillitsvalgte, og ha et veldig fokus på det. Og det perspektivet og de erfaringene har kommet til å skinne gjennom det meste jeg gjør, tror jeg. Mm. Ja, for det jo et spørsmål. Hvordan tar du med deg det fra å være tillitsvalgt og vekter til det å være ungdomssekretær. Hvordan tar du med deg det inn i jobben som ungdomssekretær, den erfaringen du har fra tidligere? Nei, jeg har jo en forståelse for hvordan fagforeninger fungerer, og hvordan opp til forbund fungerer, og så har jeg også erfaring fra LO, så jeg vet jo hvordan det ledde mellom forbundene og LO fungerer, så jeg har jo ganske helhetlig syn på fagbevegelsen, så jeg tror kanskje det perspektivet som jeg tror kommer til å være med meg I arbeidet, at jeg har en grei oversikt over hvordan ting fungerer. Da. Så må jeg selvfølgelig lære meg hvordan det fungerer her nede I nytt område, men jeg tror det skal gå ganske bra. Jeg håper at jeg kunne få gjort et godt helhetlig arbeid med å jobbe opp imot forbundene, og at forbundene og de lokale fagforeningene fornøyde med ungdomsarbeidet som gjøres for LO. Da. Så jeg håper at jeg får gjort et godt stykke arbeid. Ikke sant? Jeg brukte erfaringer til å gjøre dem fornøyde. Så bra. Det jo ingen tvil om at du har god erfaring fra det å være tillitsvalgt og også kjennskap til LO-systemet fra Trøndelag. Hvordan blir det å jobbe med dette her på heltid nå? Og det blir spennende.
har jo hatt en veldig mange verv gjennom tida. Og det å kunne at det her blir arbeidssituasjonen, at man slipper å ha at man må skal jobbe på dagtid og gjøre det her på kveldstid eller ja sånn det er turnusarbeid da hvor du jobber på kveldstid og så må du gjøre det her på dagtid. Så tror jeg det frigjør jeg får mye mer energi til å gjøre det. Så jeg tror at jeg kommer til å gjøre en mye bedre jobb her enn jeg gjorde oppe i Trøndelag fordi at jeg kommer til å ha mer overskudd da. Jeg kommer til å kunne rett og slett gjøre det. Det vanskelig å forklare, men ha mer overskudd til det, og gjøre det mer ordentlig og kunne gjøre mer ut av det. Det var kanskje det. For nå er det en jobb og ikke bare et tillitsverv. Ikke sant. Det er ikke noe som heter bare tillitsverv. Det er jo viktig det også. Absolutt. Men det er noe med det at når du har en jobb på, ved siden av, og jeg var jo også ufrivillig deltidsvekter, så jeg måtte jo tidligere jakte vakter for å få økonomien til å gå rundt. Når jeg slipper det jaget også, så tror jeg at det vil bli mye overskudd til å kunne gjøre mye mer ut av den posisjonen jeg er i nå. Så det ser jeg veldig frem til. Så vet vi, som har begynt å bli kjent med deg, at du er politisk engasjert i SV. Ja, hvorfor det? Nei, jeg ble rekruttert inn i SV i 2016 eller 2017 meldte jeg meg inn. Da meldte jeg meg inn i Sosialistisk Ungdom. Litt sent, det var jo en alder av 20, så det var kanskje litt sent, men det ble sånn det ble. Jeg har alltid vært litt interessert i politikk, men aldri kommet meg til det punktet hvor jeg meldte meg inn og plass da. Men fant ut at SV var et parti som passet for meg, var enig i mye av politikken, både det kom til klima, miljø og fordeling. Så jeg tenkte at ja, det er et bra parti å melde seg inn i. Og så har jeg jo gått fra å være lokallagsleder i SU i Trondheim til å bli fylkesleder i Trøndelag SU. Og Sotte hadde en del verv, var jo også faglig politisk leder i Trøndelag SV før jeg havnet her nede. Og Sotte i SVs faglig politiske utvalg sentralt siden 2019. Da satt jeg som representant for NAF, da, for da var jeg jo tillitsvalgt der. Nei, så det har vært en artig reise. Og jeg tror det er viktig at man er folk i fagbevegelsen er engasjert politisk, og at man er med å sette sitt preg på politikken med de perspektivene man har, da, som arbeider på gulvet og tillitsvalgt og med erfaring fra fagbevegelsen. Da. Så det var viktig for meg å være også politisk engasjert i tillegg til å være i fagbevegelsen. Hva er din hjertesak i politikken? Det er vel det jeg sa under valgkampen, å gjøre alt politisk mulig for å gjøre livene bedre for arbeidsfolk. Og det er vel så kort oppsummert og så bredt er det. Ganske stort felt, så hvordan skal man gjøre det bedre? Liksom, det er det sosialistiske, altså det ideologiske grunnfjellet mitt. Gjør det man kan for å sørge for at arbeidsfolk får det de trenger for å, at livene deres skal bli bedre. Alt de kan gjøre politisk for det, og sørge for at arbeidsfolk også har mest mulig innflytelse på samfunnet. Vi lever jo i et samfunn hvor dessverre penger teller litt på hvor mye innflytelse du har, og dessverre så er det ikke alle som, og samfunnet også er sånn at det er ikke alle som har nok til å leve så bra liv som de kunne ha levd, fordi at ja, ting koster penger. Tannhelse har jo vært et eksempel i valgkampen. Kampen mot at vi skal ha et samfunn hvor lommeboka bestemmer hvordan tennene dine ser ut, ikke sant? Så det er hjertesaken min å gjøre det som kan gjøres da, og da inngår det også å sørge for at fagbevegelsen har en plass ved bordet, og at politikerne skal lytte til fagbevegelsen, og at igjen, at medlemmer av fagbevegelsen skal kunne ha politisk innflytelse gjennom fagforeningene sine, og da skal det skal være politikere som lytter. Stortingsvalget er over, men ja, går det an å oppsummere stortingsvalget med noe sånt som hvilke saker var fagbevegelsen satt på dagsorden? Det var jo en rekke saker. LO-medlemmene er jo veldig engasjert når du spør dem om ting. Jeg tror at med å stille konkrete krav til partiene, så har partiene også begynt å lytte til fagbevegelsen. Jeg har troa på at når vi går inn i ny stortingsperiode nå, så vil det være slutt på privatiseringsbølgen av statlige selskaper. Jeg vil også anta at vi kommer til å få en tannhelsereform som vil sikre arbeidsfolk bedre tilgang på tannhelsetjenester.
Og jeg vil også tro at noe vil bli gjort med bemanningsbransjen. Det totale frislippet som har vært må gjøres noe med. Og det vil selvfølgelig bli diskusjoner om skal man gå for fullt forbud eller skal man begynne å begrense det. Men jeg tror det har vært viktige saker for fagbevegelsen inn I valgkampen. Og jeg tror at det... Og vi har snakket mye med de politiske partiene på venstre siden, så vil det her bli gjort noe med. Mm. Hva tenker du om valgresultatet? Det var et spennende valgresultat. Det tydelig skifte til venstre I norsk politikk. Folk har vært lei av 8 år med høyrestyre og har ønsket seg et politisk skifte. Vi har et flertall for den rødgrønne regjeringen med SV, Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Rødt klarte også seg over sperregrensa, så vi har et radikalt parti på venstresida også, som ikke ønsker seg å være en del av det flertallet, men de jo der og fronte masse saker som viktige for arbeidsfolk også. Så jeg tenker at det at de der, det bare bra. Det gir litt spennende, det spennende med et radikalt parti på venstresida, og så skifter det også tyngdepunktet I politikken til venstre. Og jeg tror etter de 8 årene vi har hatt nå, så trengs det. Vi trenger et tydelig tyngdepunkt til venstre og en venstredreining av samfunnet. Ønsker du SV inn I regjering? Det kommer an på regjeringsplattformen. Utgangspunktet så jeg ja. Det har vært en diskusjon om vi skal gå inn I den rødgrønne regjeringen eller ikke. Nå skal det på uravstemning I SV. For at det skal være, ha flertall blant medlemmene at det skal inn I regjering. Men selvfølgelig, hvis regjeringsplattformen viser seg å være helt håpløs, og hvis det ikke strider mye av prinsippene til SV, så kan vi ikke gå inn I en regjering, men jeg tror ikke det vil skje. Jeg tror at vi kommer til å, både Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV, kommer til å ta såpass ansvar at vi finner en regjeringsplattform vi alle kan enes om, og kjøre landet I riktig retning. Så I utgangspunktet så ja, så vil jeg ha SV inn I regjering for at vi må ha et skifte. Og jeg tror SV sin politikk viktig for å få til det skiftet. Mm. Vi var inne på det her I sted med faglig-politisk samarbeid. Vi vet fagbevegelsen har et tette bånd til Arbeiderpartiet, men også de andre rødgrønne partiene. Hvorfor det så viktig med disse faglig-politiske samarbeidene? Det tjener både partiene og det tjener fagbevegelsen. Fordi vi har et samarbeid med partiene, så har vi et godt forhold til hverandre. Og terskelen blir lav for å... fronte saker som viktige for medlemmene våre opp mot partiene. Og så vet partiene også på venstre siden at de har fronte saker som det flertall for da, I den største demokratiske bevegelsen I Norge, som fagbevegelsen. De vet at de har folket bak seg. Da. Og vi får bedre gjennomslag på det. Og ved å ha et fagligpolitisk samarbeid, så vil det også... Når det blir en bedre tone mellom folk som samarbeider, så vil det jo være det bedre, det bra for alle, ikke sant? Jeg tror det viktig at vi har det faglig-politiske samarbeidet med venstresiden, for det tjener medlemmene våre, rett og slett. At vi har, for det blir lettere for oss å ta demmers. For det medlemmene sine saker som vi tar videre inn I det faglig-politiske samarbeidet. Så det tjener medlemmene våre at vi har det samarbeidet. Hvordan tenker du at jobben som LOs ungdomssekretær I Vestfold og Telemark kan kombineres med et verv I SV for eksempel? Ja, akkurat nå så har jeg vel ikke noen store ambisjoner om å ha noe mye verv politisk. Men du står på lista I Trøndelag? Ja, jeg ble vararepresentant til Stortinget, tredje vara, så det kan jo hende at jeg må ta en tur til Oslo. Det kan skje. Men ellers så har jeg et verv I SV som medlem av deres faglige politiske utvalg sentralt, hvor jeg kan være med å påvirke politikken til SV med hva som viktig for fagbevegelsen. Og det tenker jeg kan lett kombineres, fordi da har jeg en arena hvor jeg kan prate fagbevegelsen sine saker inn I partiet. Men ellers så har jeg jo hatt så mye verv de siste årene, at jeg ser frem til å ikke ha fulgt så mange verv. Rett og slett. Det tar på, så det godt å kunne ha litt fritid igjen, kjenne. Ser vi Erlend på Stortinget en dag? Ja, det skal du ikke se bort ifra. Det kan hende at jeg dukker opp der en dag. Det kan skje. Ja. Ja, som vi hører, og du har jo også fortalt, du ikke fra Vestfold og Telemark, men fra Trøndelag. Hva det fineste med hjemstedet? Fortell oss gjerne litt mer om hjemstedet. Hjemstedet. Jeg jo fra en plass som heter Malvik. Det ligger litt utenfor Trondheim. For de som historieinteresserte I arbeiderbevegelsen, ser vi der Johan Nygaardsvold fra. Gjenkommunen hans også.
Det er en litt sånn landlig kommune, en kombinasjon av tettbygde eneboligfelt og åkere og gårder. Ganske fin plass. Nå har jeg ikke noe tilknytning dit lenger, fordi jeg har ikke noen familie som bor der lenger. Så har jeg bodd i Trondheim ganske god periode. Men når jeg drar til Trøndelag nå, så besøker jeg min far som bor på et småbruk ute på Fosen, som er en halvøy rett overfor Trondheim. Også veldig, veldig fin plass, fin landlig plass. Så har tilknytningen litt forskjellige plasser i Trøndelag. Vanskelig å finne én ting som liksom, det er det beste med hjemstedet. Beste med hjemstedet. Det er mye fint, det er mye fint med Trøndelag. Det er det. Beste. Nei, det må jo være vennene mine der oppe. Når jeg kommer og besøker dem. Det må jo være det beste med hjemstedet. Mm. Bra svart. Ja. Hvorfor søkte du deg ned til en helt ny landsdel? Nei, altså det var et ønske om et lite skifte i livet. Som sagt, så når jeg tok over, en fagforening jeg tok over, så var det ikke så mye aktivitet. Og det var ganske mye arbeid med å få den opp og gå, og nå var den opp og gå. Hadde greit arbeid, vi fikk styrket organisasjonsgraden betraktelig. Regnet litt på det. Jeg tror vi nådde en organisasjonsgrad på 90% på mitt gamle arbeidssted, som var veldig bra til å være vaktbransjen. Jeg hadde tatt mye energi da, og så tenkte jeg at nå følte jeg da på egentlig tida var litt moden til å kanskje finne seg noe annet å gjøre, og kanskje begynne å jobbe i fagbevegelsen med litt andre ting. Men jeg kjente jo på meg at det var fagbevegelsen jeg skulle bli, for det var der jeg hørte hjemme. Og så var jeg nå inne på fri fagbevegelse en dag da, og da er det jo alltid sånne stillingsutlysninger fra fagbevegelsen, og så der sto det jo, det søkes ny ungdomssekretær i Vestfold og Telemark, LO. Tenkte jeg, må nå søke da. Og så fikk jeg jobben, og så flyttet jeg nedover. Og det var litt vemodig å reise fra heimstedet. Altså, utenom 2 år hvor jeg bodde i Nord-Norge, så har jeg bodd i Trøndelag stort sett hele livet. Men jeg tror det også kan være sunt å ikke bo på samme plassen hele livet. Men faktisk reise litt ut og bo litt andre plasser, og bli kjent med nye folk og nye områder. Så det var litt sånn... Bodde i Trøndelag veldig lenge, så det også føltes litt riktig at kanskje vi skal prøve å bo en annen plass enn Trøndelag. For nå bor du i Porsgrunn og gjort det i et par måneder. Har du, jeg går an å si noe om du har finnet noen favorittplass, eller hva er det fineste med Porsgrunn? Jeg synes det er en veldig fin by og veldig trivelig folk som bor her. Jeg har ikke bodd der så lenge at jeg har noen favorittplass eller noe sånt, men jeg synes det er Telemark generelt, det er et spennende område. Mye arbeiderhistorie her som jeg synes er veldig spennende. Så jeg liker plassen veldig godt, så jeg har blitt litt kjent med Telemark, og så håper også jeg kan bli bedre kjent enn Vestfold-området etter hvert. For nå har det vært, har ikke fått vært så mye der da. Det har jo vært sommerpatrulje, og så har det vært valgkamp, så tida har jo fløyget, for å si det sånn. Så jeg håper også jeg kan bli bedre kjent enn Vestfold-delen utover høsten. I og med at du bor i Porsgrunn, så bor du jo nå i et boområde som kalles Grenland. Det er ikke så lett å se skillelinjene bestandig. Burde det vært samme kommune? Det er jo et veldig... Det har jeg lært meg med de siste månedene jeg bodde her, at det er et anspent spørsmål. Det er litt sånn der... Det er litt gøy å spørre de som kom ut av ja, det, ikke sant, hvordan de synes den debatten er. Altså, jeg må jo være ærlig og si at jeg sliter litt med å se forskjell på Porsgrunn og Skien til tider, når vi driver og kjører rundt i regionen. Så rent urbant sett så er det vel en greie. Men jeg kan jo også forstå ønsket om å ha separate kommuner. Det skal jeg ikke uttale meg om det er nødvendig eller ikke å slå det sammen. For Grenland, det, som jeg har forstått, det er liksom det Skien, Porsgrunn, Bamble og Siljan som er Grenland. Så på noen måter så kanskje grensene er litt unaturlige, men så kan det være andre områder som gjør dem mer naturlige. Men det er litt vanskelig for utenforstående å forstå det. De skillelinjene som går der. Ganske diplomatisk svar også, egentlig. Ja, ja. Men jeg skjønner at det er lokale følelser for å holde separat, men for en utenforstående så er det litt vanskelig å skjønne. Men kanskje jeg skjønner det etter hvert, når jeg bodde der litt mer. Hvem vet? Skal du tilbake inn til Trøndelag? Det kan jo hende det. Men jeg er jo ganske åpen egentlig, for hvor jeg ender opp til slutt.
Men det er vel lite, kanskje et lite ønske om å en gang flytte tilbake til, til Trøndelag, men om det om blir om 5 år, om det blir om 10 år, om det blir om 20 år, det, det vet jeg ikke. Hva liker du å gjøre på fritiden? Ja, akkurat nå så det bare det å ha fritid. Veldig godt med å ha fritid, med på fritiden. Bare det å kunne slappe av og være sosial og ha det greit. Som sagt så har det vært mye, mye arbeidende verv de siste årene. Så det, akkurat nå så det vel litt mer sånn fritid og prøver å slappe litt av og bare er med folk man liker å være med. Et av de siste spørsmålene som kommer på denne kameratpraten er rett og slett at vi må få en liten fun fact. Ja. Som vi ikke vet om da. Ikke sant? Jeg spurte, det henger litt sammen med fritidsaktiviteter det, fordi når jeg gikk på videregående, så drev jeg på med noe som heter scenekamp, stage fighting. Vi drev på å lage kampscener til teater og film. Det var et skuespill som heter Korsvika-spillet i Trondheim som har vært med ganske mye. Men det artigste med den karrieren der var vel når jeg som 17-åring reiste til Island, til Reykjavik, for å være med på filminnspilling med Død snø 2. Hvor jeg var en av de zombiene som driver og slåss ut på den fotballbanen i den filmen. Så det en liten sånn fun fact da. Rett og slett filmkarriere. En liten filmkarriere, en lynkarriere i film. Men jeg endte opp med å være i fagbevegelsen i stedet for. Jeg synes det bedre det. Så bra, det vi veldig glad for i hvert fall, og tusen takk Erlend for kameratpraten. Takk for at du kom. Vi kommer til å kjøre flere kameratprater fremover, så det bare å følge med. Takk for i dag.